merkelige ting begynner å skje I den idylliske lille byen Mariefred. Onde krefter prøver å erobre det hemmelige magiske biblioteket. Brødrene Alrik og Viggo utvalgt til å forsvare biblioteket mot de mørke kreftene som vil ta makt over det. De må bruke både styrke og list for å overvinne alle de overnaturlige vesenene som vekkes til live I byen. Tiden pulserer, og mørket vandrer inn. Det nå det begynner.